President, vi trenger flere varme hender i samfunnet vårt, ikke færre. Og Høyre ønsker en politikk som bygger opp under nettopp dette. Og det er et ansvar jeg mener alle politikere har. Det er kritisk at opposisjonen tegner et bilde av private tjenesteytere i et fiendtlig motiv, der tjenester til de svake blir omtalt med profitt og utnyttelse. Dette synes jeg er urettferdig overfor dem som jobber i privat omsorg. De har ikke kalde hender eller kaldere hjerter enn andre. Et skifte i denne politikken endrer en praksis som har vært, og som har vært ført i over 50 år, også under den rød-grønne regjeringen. Derfor er det underlig at prinsippene skal være annerledes for denne regjeringen. En nylig rapport utgitt fra Menon Economics om private velferdsbedrifter, blant annet private velferdsinstitusjoner, viser at hoveddelen av overskuddet kanaliseres tilbake til bedriftene og til utvikling, samt at skattebidraget er høyere enn utbytte. Dette er egentlig et ganske annet bilde enn det som opposisjonen forsøker å tegne. Opposisjonen i denne salen forteller jo en historie om at alle pengene forsvinner ut av bedriftene og ut av landet. President, som en distriktsrepresentant i denne salen så ser jeg at kommunene i distriktene er avhengige av private institusjonsplasser, ofte fordi at de ønsker å forhindre at barnet må flytte langt unna sine vante omgivelser. Og det kan oppleves som en dobbelt belastning for barn og unge. Det er samtidig også en økonomisk belastning for kommunen, som skal følge opp sine barn, som er omplassert rundt i hele landet. En slik ordning bidrar til omfattende reisekostnader, og ikke til at pengene kommer barn og unge til gode. President, regjeringen styrker barnevernet, og det er igangsatt en kompetansestrategi frem mot 2024, som innebærer en styrkning av både utdanningene, etterutdanningene i tjenesten, slik at flere ansatte i barnevernet kan starte jobben med faglige forutsetninger. Regjeringen har i budsjettet foreslått 30 millioner kroner til prosjektet Digi Barnevern, som vil gi det kommunale barnevernet et sårt tiltrengt digitalt løft. De ansatte har i dag liten tilgang på digital støtte. Saksdokumenter sendes i posten, og mye rapportering skjer manuelt. Administrative oppgaver tar tid fra arbeidet med barna og familien deres. Og et digitalt løft i barnevernet vil gi et barnevern med mer tid til barna. Tusen takk.